I dette tipset skal du få se hvordan du setter opp Word med automatisk linjenummerering. En nyttig og tøff funksjon som du ikke bør gå glipp av. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du setter opp fortløpende linjenummerering som teller helt automatisk i Word-dokumentet ditt. Ja, dette er en smart funksjon som for eksempel kan være nyttig i juridiske dokumenter, manus, programkode eller andre typer dokumenter. Du skal også få se hvordan du kan justere hvordan linjenummereringen fungerer i Word. Ja, slik at den teller akkurat slik du vil. Ja, og bruker du ikke linjenummerering i dokumenten din i dag, så kanskje dette tipset frister deg nok til at du begynner å bruke det i morgen. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å åpne et nytt dokument i Word slik som dette. Ja, skjermen bare venter på at du skal fylle det opp med spennende innhold med linjenummer. Men før vi setter i gang og lager linjenummer, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan starte med å klikke her på oppsett som du finner her på menyen i Word. Deretter velger du linjenummer som ligger her på menybåndet slik som dette. Helt til slutt endrer du oppføringen fra ingen til kontinuerlig, så er du klar. Nå er det bare å skrive i vei og ikke la fantasien stoppe deg. For hver setning får du nå automatisk rullerende linjenummer slik som dette, etter at du har trykket på linjeskift. Og som du kan se så stopper det aldri. Stilig, ikke sant? La oss kikke litt på de ulike alternativene du har med linjenummerering i Word. Klikk først her på, ja, du gjettet riktig, alternativer for linjenummerering. Deretter velger du linjenummer her nederst på vinduet som dukker opp på skjermen din. Nå har du muligheten til for eksempel endre hvilket nummer serien skal starte på. Jeg kan teste med å endre den til 10. Du kan også velge å øke intervallet mellom nummereringen med for eksempel 2 i stedet for 1 slik som dette. Du kan også bestemme deg om du skal starte nummer på nytt for hver side, for hver inndeling, eller om Word skal kjøre nummereringen fortløpende. Som du kan se her så endrer Word testen min med en gang til det nye oppsettet. Den starter nå på 10 og øker med 2 for hver linje. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.